Hei! Så hyggelig at vi får komme hit. Ja, ja. Første spørsmål. Hva det beste med den leiligheten her? Altså, jeg elsker jo fiske. Så det at jeg kan fiske fra leiligheten vel nesten det beste. Det ja, det jo helt sinnssykt, det må vi se. Jo, altså, vi kan, jeg kan ta det ut på verandaen. Her har vi fiskestangen. Jeg kan vise da hvordan man fisker. Altså, her fisker vi ned I kanalen, og så kan trekke fisken opp her på verandaen. Og så kan jeg sitte da med en pilt der og vente på fisken. Det høres jo helt nydelig ut. Du har jo også en helt fantastisk utsikt. Ja, altså her ser vi da byens tre store attraksjoner, eller kjente bygninger. Det operan, Munch-museet og de flytende bastuflåtene. Hva den største fisken du har fått? Ja, altså la oss si den var sånn, tenker jeg. Nå tror du at jeg overdriver, men jeg kan bevise det. Aha. Hvis du kommer inn her. Dette en laks på 5,1 kilo, som jeg har tatt under huset her. Og den fisken tilbereder du da her? Altså, selvfølgelig, normalt så tilbereder jeg fisk her. Men vi har en fiskerestaurant rett under. Og hvis jeg spør der, så tilbereder de fisken. Altså, jeg synes jo som de fleste nordmenn at kokt torsk helt fantastisk. Men jeg vet jo også at utlendinger synes det en helt forferdelig rett hvis ikke de vant til den. Hver eneste morgen bader du? Ja. Ja, jeg har badkoppen liggende her. Kan se beviset. Jeg har badet. Den ser litt stiv ut, den morgenkoppen. Den? Ja, ja, det selvfølgelig salt, og jeg har liksom ikke vasket den da. Hva de beste badestedene I Oslo? Altså Sørenga, sjøbadet på Sørenga absolutt best. Og så har du da på Tjuvholmen. Og så kan du bade ute på Horøya, som selvfølgelig mer natur da. Så det altså så strålende badested. Ja, da bastuhatten da. Vi tar jo også bastu hver morgen her. Vi har de flytende bastuene, så dette da uniformen til oss bastu. Men hatt, da det ikke litt for varmt å sitte med hatt I bastuen? Ja, altså den virker avkjølende, fordi den fuktig. Men nå tror jeg må tilbake til fiskestangen. Lykke til, ha det!